Hei sann, Chris her. I denne episoden så blir det ikke så veldig mye fisk, men hvis du er fra Bergensområdet, Arna, Åsane, you know, og er på jakt etter sjøørret i Indre Arna, så har jeg i denne episoden tatt eller jeg vil ta dere med på de plassene som jeg går og fisker sjøørret her i Indre Arna. Indre Arna, det ligger for de som er fra andre plasser i verden, utenfor Bergen. 35-40 minutter kanskje. Så her vil jeg ta dere med på diverse sjøørretspotter i Arna. Som sagt, så ble det ikke så mye fisk, men jeg håper dere setter pris på å se de forskjellige plassene, og kanskje jeg har lyst til å prøve de ut selv. Nå har sjøørreten blitt dårlig, altså det har blitt lite sjøørret her i Arna de siste årene. Jeg har snakket med flere om det, og det er vanskelig å både finne og ta den, og ja. Og da fant jo jeg også ut nå, gjennom denne episoden her egentlig. Men det er gjerne litt tidligere nå, så vi får bare prøve igjen. Og som jeg sier senere i filmen, så er kanskje april, midten av april, og utover det beste. Det er i hvert fall min erfaring, det er da jeg finner den ofte. Men jeg tar dere likevel med på de plassene som jeg pleier å fiske og ta den på. Så håper dere har lyst til å henge med. Kjør film! Heisan! Da var det episode 16 i julekalenderen. Neida. Det er kanskje på tide med en bli med på hele turen episode fra nærområdet her jeg bor. Arna, Indre Arna, utenfor Bergen. En, ja, hvis du kjører seg en gal gris, så er det vel en halvtime å kjøre fra byen. Cirka. Så i dag tenkte jeg at vi skal lage en film fra diverse plasser som jeg fisker her i Arna. Om det blir fisk, da er en annen sak. Det er langt fra sikkert, men høgvannet er nå om 2 timer i hvert fall. Så vi fisker når vattnet er på vei opp, og så fisker vi egentlig ut hele dagen i dag. For fiskefri i dag. Yay! Så klokka er 9:50 på en søndag. Strålende sol, full vår. I hvert fall vår feeling. Så det er bra. Vi skal fiske med en kar som heter Oddbjørn. Han har jeg ikke vært med før, men vi har preiket mye fiske på Instagram da. Og delt ulike erfaringer. Ja, rett og slett preker mye fiske. Så det blir kjekt å møte han, og jeg tror han er litt sånn som meg også, at han gir seg ikke før det er fiske i hoven, og ja, har stor utholdenhet. Så det er bra, da er vi like sine der. Så nå skal vi begynne borte med festtangen. Vi parkerer med barnehagen der borte, da unngår du bønde og betaling og jeg vet ikke hva, alt så. Du står i hvert fall i ro, uten at det er, ja, problemer, enten eller den ene eller den andre veien. Så der skal vi parkere, og så begynner vi å fiske oss bort mot Holmen, så det heter.
Og videre så vil vi prøve oss på Ganestangen, eller Tone, som mange kjenner det som. Og litt videre ut på Garnes. Så dette her kan... Jeg vet ikke noe, men det kan bli en lang episode sikkert. Jeg vil jo fokusere litt på... På de plassene jeg pleier å være, og det er jo flere egentlig, så... Får vi se hvor det bærer dette her. Nå er vi i hvert fall på vei ut til Festangen. Og skal parkere med barnehagen der, møte Oddbjørn, rygge opp. Og så er vi i gang. Så får vi se om det er noe bet i fisken i dag. Været skal vi i hvert fall ikke klage på. Det er fint, og det er lite vind. Vil jo helst ha litt blaff da. Jeg vet jeg klager mye på vind, men... helt vindstille kan vi ikke ha det heller. Jeg ser nå at det har lagt seg litt is på fjorden også i natt. Eller sånn tynt lag da. Det vil jo smelte fort, men det er tidlig på dagen nå, så... Vi får se. Vi ser! I love you twisted and I love you straight. I'd write it all down, but I can't concentrate. Words won't obey me, to do as they please, and all I am left with are these. 15 petals, one for every year I spend with you. Jewels and precious metals will never do. The thorn is blunted, the perfume will fade. I stand where sun is set, I crave the shade. Down in the tavern with Mary and Joe, pounds reach for arms as they know. 15 petals, one for every hour that we're apart. Da har vi for alvor kommet oss ut på. Oddbjørn han står med fløga. Der borte. Nå er det fin leopardbunn og marabakk under oss. Så jeg har hevet meg i packraften bare for å komme litt lengre ut. Oddbjørn han hadde ikke så veldig lyst til å bli filmet med mindre han fikk fisk. Luring. Men det er selvfølgelig helt greit. Så da filmer jeg mest mitt fiske ut på her, og så får vi trå til hvis han får fisk, og padler oss litt innover. Nå er vi på venstre side av båthavnet på Festangen. Fisker litt inn i bukta her. Fisker med 10 grams sølvblå vikingherring.
nå til å begynne med, så får vi se, men... Det blir nok litt bytting utover. Strålende vær. Litt utfordrende å filme på en god måte når en sitter sånn som en gjør her. Nå har jeg tatt... I dag så ble det Punto per kreften. Litt usikker på hvor mye jeg kom til å bruke per kreft i dag. Men... litt blir det nok. I hvert fall der det... Der da er et bedre alternativ da. Kommer litt lengre ut, og så kan du kaste deg inn mot Marabakken også. Så kan du jo, i dag så kan du jo padle deg tvers over til Garnestangen og... på his i jord av vågen. Men... det skal ikke være så rævhull mot deg, Oddbjørn. Så skal du tilbake også, og da kan det være helt andre forhold enn hva det er nå. Ser ut som det er dårlig inn hos Oddbjørn også foreløpig. Planen er at vi skal fiske oss inn mot... inn mot holmen da. Og så er det jo fredningssone fra den og innover. Så da må vi... Så da stopper vi med holmen da, kan du si. Men... Marbakken, leopardbunnen og så videre er jo... Den er jo veldig fin inn hele strekket der. Så... det skal være gode muligheter for fisk også, tenker jeg. Nei, vi får fiske litt igjen. Åh, der var det på noe. Jeg tror ikke det var en ørret, men... Nei. Så prøver jeg igjen. Jeg elsker kastelengden på Arctic Trout. Har du litt størrelse på sluken, så kommer du veldig, veldig, veldig langt ut. La meg sluken synke litt før vi begynner å sveive. Spesielt nå når vi kom så langt ut i vågen. Oddbjørn, han... står og kaver på inn i fjæro. Med fløygo. Nå kan vi begynne å sveive. Nå er det jo også sjans for andre arter. Torsk er det jo en del av her. Fått flere ganger. Ja, dårlig nå på dette kastet her. Burde jo kanskje prøvd å kaste litt innere da. Kanskje vi skal prøve da nå. Her med fisken nå så er det fin leopardbunn under oss. Skal vi se.
Jeg hadde noe på, men jeg tror ikke det var ørret. Et eller annet sånt lite... Noe annet. Det er dårlig hos deg også. Ja. Ikke helt feelingen heller, for det... Nei, det er noe mer da. Det var veldig lite liv i... Det er det her. Ja. Det er liksom å være litt... små fisk og reke og loppe og sånn. Ja. Det var helt tøft. Ja. Men jeg ser det fin leopardbunn og marbakk og alt ja. Langt utover her. Ja. Så der er jo børstemark, kanskje. Børstemark? Nei, skal vi bevege oss videre bortover da? Ja, det kan vi gjøre. Jeg lurer på om jeg bare skal padle. Ja. Slipp ikke å bære dette greiene. Det er sikkert vi ikke vet. Kan jeg legge det fra meg der borte, sikkert. Ja. Men da, hvor du vil fiske nå da? Med barnehagen der? Ja, da bare padler jeg bort til barnehagen, og så... Jeg kommer sikkert til å gå litt videre da, for det er ikke så god plass å kaste noe da. Neida, altså... Jeg legger i hvert fall fra meg der, tror jeg. Ja. Men da vandrer jeg bortover. Ja, vi møtes da borte. Ja. Ja. Da... Skal vi møtes der borte, ja, da kan jeg jo egentlig ta og rett og slett dorga borte vei, da. Himmer på en Toby Mackerel, tror jeg han heter. Denne her. Legger vi alltid brukte sluker opp i et eget skrin. Vask, når vi kommer hjem. Ikke alt ruste. Da tar vi rett og slett og dorge bort til Festangen barnehage, og så får vi se om vi går i land der litt og kaster litt fra land der borte. Så blir det spennende å se om Oddbjørn får noe på fløgås i også. Nå skal vi som sagt fiske oss bort mot Holmen og muligens tilbake til Festangen igjen. Nå har vi fisket i ja, snart en time allerede. Timene fyker jo av gårde, det er helt... Tiden går så fort. Og så er jo planen, enten det blir i dag eller en annen dag, å filme mer fra diverse plasser her i Arna. Så får vi se om det blir i dag eller en annen gang. Vi skal jo bort til Holmene der borte, Garnestangen. På hisen i Oavågen og ut mot neset der senere i episoden så der er jo en plass jeg har fått kilos fisk kjøret tre ganger riktig nok litt senere da er vi vel kommet ut i april Og så har jeg fått mange fine, store torsker der. En kompis av meg fikk en svær og fin torsk der i fjor. Så det er fisk å få. Nå får vi straks hiva ut i. Så tenkte jeg bare jeg skulle komme meg rundt denne kajen her før jeg blir ute i. Så ikke vi setter i bunnen med en gang. Så skal vi padle oss inn vågen her. Her ligger en båt ut på og fiske ser det ut som. Dette er ikke noe jeg gjør hver dag,
i pekkreft ut på større våger som går ut mot havet, skulle jeg ta si. Men i dag er det såpass fine forhold at det er mulig. Så da slår vi rett og slett til med det, så øker kanskje sjansen litt for fisk også. Får i hvert fall fiske av på en helt annen måte, som jeg pleier å si. Så, men det er jo sant. Og så er det jo ikke feil å bare ta en liten sånn padletur heller. Nei, vi får hive ut i. Da har jeg kommet med på land. Eller, ja, jeg har kommet med på land. Vi går videre bort mot, og jobber oss bort mot holmen fra feststangen. Og Bjørn, han har satt fast i treet. Ikke fornøyd. Her er fin marbakke, leopardbunn, hele veien bort til holmen der borte. Så skal vi fiske oss bort over hele strekket her. Bortover til betongen der og forbi der, sånn betongindustriområde. Så skal vi jobbe oss videre hele veien bort der. Fikk du det til? Ja. Det er bra. Da prøver vi. Det er fint. Terningkast 5. Terningkast 5. Ja, prøv et kast. Du som har vadekle. Tror det går akkurat. Klara, gå her. Det er fint hele veien her. Ja, veldig. Fin leopardbunn hele veien. Vi nærmer med oss betongindustriområdet. Vi har fisket i 2 timer, cirka.
med stilongs, ulundet, altså det er helt... Nå er det vår. Så jeg må nå hive av meg etter hvert her. Men i hvert fall, nå gir vi oss, eller ga vi oss i feststangen. Vøret der... ja, 2,5 timer rundt da. Det var dårlig både hos meg og Oddvar. Så vi tenker at nå har vi fisket av det området grovt og godt. Vi var jo på mange måter på riktig plass. Skikkelig kjøret habitat, men så er det da å være der på riktig tid også da. Og det var vel... jeg vet ikke om jeg skal si at vi er bomma, du skal jo ha flaks rundt sånne ting da. Så nå tenker vi at vi prøver litt lengre ut i vågen. Beveger oss bort til Garnestangen, eller Tone, som mange kaller det her da. Så får vi se om det er noe bedre der. Håper jo at vi skal få opp et eller annet i hvert fall. Men da er det aldri garanti for. Der borte, eller du leser som er her borte. Ja. Se om det kan være noe der. Der er det fisk før. Spent på innimellom der, ikke? Ja. Veldig klart vatten i dag. Nå ser jeg her på Tone at det er alltid folk. Det er jo ikke rart, det er jo et friluftsområde, men... Så det er egentlig derfor jeg ofte beveger meg borte ved der, og så ute ved på neset der ute. For der er det litt mindre liv. Det var veldig klart og rolig vatten her. Så det spørs om jeg må bevege oss utover der etter hvert for å få litt mer liv eller bevegelse i vattnet da, men vi får prøve litt her. Oddbjørn han har hevet seg. Der, ser han at de han der. På neset der borte. Så skal jeg prøve meg her. Måtte vade seg ut der, så da gikk ikke for min del. Begynner jeg med møresilla. 15 gram i disse fargene her. Skal være en god sjørettsluk, så får vi se. Men som sagt, veldig klart. Kunne vært litt mer blaff i vinen. Men vi får prøve. Klokka 6 i dag tidlig. Hvor var det, sa du? Nei, det var et Austland en plass. Ja. Sør-Austland der. Lille sand. Ja. Fredestrand. Ja, der er det jo...
Det er vel paradis. Det er vanskelig i dag. Veldig rolig. Ser sluken hele veien fra han lander og til han kommer inn. Så fint vær og alt sånt altså, men vanskelige forhold akkurat nå i hvert fall. Skal Oddbjørn prøve seg ut i strøket her. Klokka er 2:05, så det er midt på dagen. Tenkte jeg skulle prøve å kaste litt bortover her nå, før vi går ut på neset rundt her. Da er det mye mer bevegelse i vattnet, ser vi. Litt mer vind. Men dette er en veldig fin spot på kveldstid og i skumringen. Både for sjøørret og for torsk. Da går han ofte inn her på jakt etter mat. Der har vi ei svære kveite. Nei. Det må vi gjøre, ikke gi opp. Tålmodighet. Vi prøver litt i fjæra her, på vei bort til Ytstadneset der. Se om det er litt mer liv her. Det var da ikke lett. Ja. Oi. Her er en grei spot. Litt lengre ut fra der vi var i stad. Litt djupere og litt mer vind. Litt mer. Fiske på de rette plassene, men muligens ikke til rett tid. Ikke noe der heller. Ser dårlig ut hos Oddbjørn òg. Så vi får prøve oss enda lenger ut på neset. Der skal det nå i hvert fall være en god del mer vind. Litt bevegelse i vannet, så ikke alt er helt turkist hele veien her. Så er det midt på dagen, jeg vet ikke om det har noe å si i dag. Solen står på og... Det kan vel hende det hadde vært bedre i skumringen og ut på kvelden. Men dette vet en aldri. Han kom seg opp på øyet. Utenfor deg? Vaker det rett utenfor Oddbjørn, så... Da skal det nå være fisk i nærheten av oss i hvert fall. Og vi vet jo at vi fisker på sjøørret habitatområde.
så er det jo også ute gjennom på neset her at det har bete mest hos meg fra før uansett egentlig. Så nå ser man at det er mer bevegelse i vattnet også. Det var litt bedre forhold. Hører vind litt i scenen nå. Står Oddbjørn der. Jeg vet ikke hvor godt han vises på kamera, men... Så skal vi fiske rundt neset her. Og da begynner vi her, og så skal vi rundt her etter hvert og følge veien bortover der også. Da har jeg gitt fin fisk før, så... Men i dag er det tålmodighetsprøve. Så vi får bare være seige og satse på at det biter slutt. Jeg tror vi skal begynne ut på tuppen her. Og kaste bort mot der så vågen deler seg litt mot Osterøy. Ja, mer tru her enn hva jeg hadde der inne. Mer bevegelse i vattnet. Det er bra. Vi får prøve. Det gjør faktisk ingenting å ikke få fisk når du ser at det er en båt som fisker der. Så har du meg her, så har du Oddbjørn inne her en plass, og nå er det kommet enda en fisker bort på der. Det varmer et fiskehjerte å se hele berget borte ved, fullt med fiskere. Det er sånn det skal være. Skal vi gå lengre bort på berget her bak? Helt ut på. Men da må vi inn i skauen igjen og gå litt rundt. Da kommer Oddbjørn. Ingenting? Ingenting? Nei. Det er ikke lett i dag. Da har vi kommet oss ut på neset. Her er det egentlig bare å... Som jeg sa til Oddbjørn. Egentlig bare å velge av vraka hva berg du vil stå på. Det er litt sånne grunne innimellom. Så har vi Osterøy, Haus, tvers over vågen her, eller fjorden, mener jeg. Tja, skal vi begynne ned på her da? Da ble det beint at vi ga oss i dag. Vi har prøvd nå i... Ja. 5 timer. Ish. Og det er 18 grader. Ganske vindstille de fleste plasser, og... Egentlig dårlige forhold.
så... Så nå reiste Oddbjørn hjem. Og så tenker jeg at jeg beiner til haus på Osterøy. Så prøver jeg å spille inn en ny episode der. Og så fortsetter jeg litt på denne episoden her en annen gang. Så jeg binder den litt sammen med en ny opptaksdag da. Der det kanskje ikke er like varmt og ja, litt andre forhold kan du si. Så nå vi får se hva vi får til. Så inntil da så tar jeg vare på disse opptakene her, og så satser vi på at det blir litt fisk på neste opptaksdag til denne episoden. Nå beiner jeg til haus og prøver å spille inn en episode der på Osterøy. Satser på at det er litt bedre bet der. Da snakker vi med brakkvann, så får vi se om det hjelper på. Yes! Ja, det var dårlig sist gang her i Arna. Nå vi på dag 2. Ups, plutselig, svips. Så var det dag 2. Vi skal prøve litt andre plasser i dag. Vi skal prøve litt i Haggarsvika. Vi skal prøve litt i Leiro. Og vi skal prøve litt på kajen med Garnes. Hvis vi rekker, så skal vi også prøve litt grann, videre ut på Nesna der vi avsluttet sist gang. Litt mer vind på denne opptaksdagen her, men varmt og fint. Så nå skal vi først prøve litt i Haggarsvika. Skal vi se. Den ligger inni baki her. Så vi skal følge veien bort her og prøve litt her først. Så får vi se om det er noe bedre bet i dag. Her er det fin leopardbunn innerst. Så skal en jo alltid passe på hvor det blir for privat. Om det er sånn at en må spørre kanskje på forhånd. Finne balansen på den biten der. Ser ut som jeg kan gå ned her, så kommer jeg ikke så veldig langt inne. Det er da Haggarsvika. Det er litt tau og sånt vi må unngå, men det er absolutt en sjørett spot. Vi får prøve litt her inni og se. Det er kanskje en sjørettsbåt. Men det er fryktelig masse tau.
Og setter du kroken i et tau, så... Ja, da er ikke det sjanse å få den ut igjen. Så jeg lurer på om jeg skal gå litt lengre inn mot berget her, så ikke er så mye tau. Og etterpå ut på en kai. Ser hverken det ene eller det andre her nå, men... Der borte. Der er ikke det noe tau. Sånn ser det ut her. På den siden så er det, som dere ser, masse tau. Vanskelig å unngå uansett hvor du kaster. Mens her er det litt mer åpent og fint. Så vi prøver litt her, og så er det en kai der ute. Som vi kan prøve etterpå. Kjører et spot begge to, men det er dette med rett plass til rett tid. Prøver litt her. Denne kaien jeg snakket om. Her nede. Jeg gidder ikke... Det lå et lite hus der nede, og det står masse biler der. Og... Ja, da gidder jeg ikke. Hadde sikkert ikke gjort noe om jeg tok noen kast der, men... Det kan være det privat, og jeg gidder ikke begynne å kontakte folk nå, så... Da får bare være med den. Jeg skal ikke vise frem noe som er muligens privat. Selv om det finnes vel verre ting enn å komme med en fiskestang. Står jo også privat vei. Jeg har ikke kjørt ned da, så... Nei, jeg gidder ikke. Tenker vi å kjøre videre til neste spot. Som dere så, så kom det en imot meg der. Og han virka til å vite hva han holdt på med. Virka så hadde skikkelig peiling på fiske. Han skulle ned på kaien og fiske flyndra. Så han hadde jo spurt de da om det var greit at den sto der og fiska, og det hadde visst vært greit. Men jeg vil heller spørre selv også neste gang, og bare vite at det er safe. Og det er sånn jeg oppfordrer alle til ellers også, at ser du at noe kan se privat ut eller sånn, så heller spør enn å bare gå i gang og fiske på andre sin mulige eiendom da. Så jeg vil nok prøve den kaien også, men da vil jeg høre først med de som bor der nede, eller ja, holde til der nede. Så jeg tenker vi kjører videre til Leiro nå. Så kjører vi videre og prøver litt i Klubbavika. Før vi avslutter litt på Bergena ute på Garnes, der vi avslutter forrige opptaksdag. Og da er vel da med rekke i dag. Nå var dette bare en pitteliten tur ned her, og så blir det... Det blir ikke lang tid jeg bruker på hver spot nå. Dette blir egentlig mer for å filme og vise plassene. Og så hvis det skulle bli fisk, så blir det bare en bonus. Det blir mest for å vise plassene, dette her, tenker jeg. Sånn at folk kommer seg ut med stange og kan prøve de ulike plassene. Men som sagt, alltid spør mulige grunneiere først. Anbefaler jeg i hvert fall. Da har du ditt på det rene og mye bedre samvittighet når du står der.
enn å stå og kikke deg over skuldra hele tiden. Da er ikke det noe kjekt. Så, nei, vi piler videre til Leiro. Da er vi på vei mot Leiro. Her er jo fantastisk for fløgefiskerne. Langgrunt, fint å vade. Skikkelig leopardbunn. Nå er det høyvann også. Så da ser vi da kanskje skremmer all fisk som eventuelt er her, men her går det da helt inn i der og utover her. Nå er det, det er vel mulig på det høyeste nå, tror jeg, som er noe heldig sånn. Sånn ser det ut her. Som sagt, veldig fint for fløgefisking. Det er jo en perle sånn sett. Bør det være gode muligheter. Om en gir det en stund. Jeg står her litt lenger enn jeg har tenkt å gjøre noe, men veldig fint. Ja, det var Leiro. Nå er vi på vei ut til der som vi avsluttet første opptaksdag med Oddbjørn. Garnestangen. Så går vi på en måte denne veien tilbake. Det er på en måte en slags rundtur det der da. Så vi gikk tilbake der vi kom fra sist gang. Mens hadde vi gått videre, så hadde vi kommet inn på denne veggen, ja. Denne veien her. Og her er det fine
spotta. Så å si hele veien, skulle jeg si. Altså, her går han å stå. Der borte går han å stå. Oi! Her borte. Går han å stå. Så det er plenty med gode plasser å stå i forhold til sjøørretfiske. Både for sluk og for fløger. Så jeg lurer på om jeg skal bare ta en tur ut på pytten her og bare se og filme litt. Kan du gjerne filme hele veien her. Det her er fint. Her er en liten høla, skulle du si. Litt for grunt at, fisken kan jo gå inn der, men jeg tror ikke det er sånn du skal kaste ut i. Mye tang. Så, her går jo an å stå. Hele veien bortover her. Der jeg og Oddbjørn avslutta sist. Det var ut på knausen der. Så da valgte vi å gi oss på grunn av stille, rolig, blikkstille vatten var det. Eller det var vel litt viden ut på der da, men det var dårlig bet rett og slett. Og vi hadde prøvd i mange timer, så jeg ville ikke den dagen. Så nå lurer jeg på om vi bare skal prøve litt her. Og så skal vi fiske oss litt bortover, frem til vi kommer bort der som jeg og Oddbjørn var da, og avslutter sist. Da har vi på mange måter fått med hele Garnestangen i denne episoden da. For det er jo egentlig et helt strekk som går bak skogen her og på hisiden av vågen. Og så går han rundt her, inn her. Og så går han videre bortover her. Og så kommer vi jo bort til Klubbavika, som jeg enda ikke har vært da. Vi får se om vi rekker Klubbavika i dag. Og hvis jeg gjør det, så har vi vel egentlig vært innom de aller fleste gode sjøørretplasser da, selv om det ikke har blitt noe fisk. Det er jo litt sånn morsomt da, men det er leopardbunn, det er marbakke, det er sjøørret habitat, det er riktige plassene. Så er det jo bare om å gjøre å være der til riktig tid da. Så det er vel der jeg har bommet litt og hatt litt uflaks. Sånn er det med fisking. Men fisker du på disse plassene som er på denne episoden her, så tenker jeg at da skal du ha gode muligheter i hvert fall. Vi får prøve litt. Screaming on the steeple high, gather ye children of men. With one hand on the trigger, one hand on the cross, Jesus and his family are two things he's lost. Marching to the scaffold and string him up on high, the call came out from the crowd. There's blood in their eyes and blood in their hearts, for the blood turning dry on his hand. With one hand on the trigger and one hand on the cross, Jesus and his family are two things he's lost. Done.
come to me, my wayward flock, he cried with a noose round his neck. I spoke to the Lord on the mountain top, his bidding was all I could do. Spoke to the Lord on the mountain top, his bidding was all I could do. På Bergen er her som jeg og Oddbjørn ga oss på forrige opptaksdag. Litt bedre forhold her nå. Litt mer liv i vattnet. Litt vind. Men på denne opptaksdagen her som jeg er på nå, så har jeg egentlig bare vært kanskje et kvarter, 20 minutter på hver plass. Så i denne episoden så har det etter hvert blitt mer fokus på å vise fram plassene enn da å stå time ut og time inn og prøve å få tak i fisk da. Så det blir på en måte mer fiskeformidling og vise hva plasser som kan være bra til sjøørret her i Indreana. Så skulle jeg vel stått og hovd opp fisk etter fisk, sier jeg sier det på den måten. Men sånn er det ikke det fungerer, og spesielt ikke med sjøørret. Da er det å være på rett plass til rett tid ofte. Være der når fisken er der. Men nå har jeg i hvert fall fått vist fram en god del av de, egentlig alle plassene jeg står og fisker etter sjøørret, spesielt her i Indreana. Så har jeg Klubbavika igjen da. Vi får se om jeg bare skal ta en rask tur ned der og bare filme litt, så få vist fram den plassen også, for det er jo egentlig bare den igjen nå, så har jeg vært igjennom alle plassene her i Indreana. Og som skal være god og størst sjanse for å få fisk. Så vi får ta et par kast her, og så ser vi om vi rekker Klubbavika etterpå, før vi må reise hjemme ved. Sånn er det. Tiden går fort. Da gir vi oss her på Garnestangen. Ja, dårlig bet i dag også. Men det er jo litt sånn nål i høyet da. Når du ser på det. Det handler i hvert fall mye om å være der på riktig tid.
Og så er det, nå har jeg fått vist fram mange gode plasser for sjøørret. Selv om vi ikke har bete på denne filmen her, så er det veldig gode plasser. Og spesielt så er jo, ja, da er vi i slutten av mars, så det skal jo være, begynne å være greit, men erfaringsmessig så er april og fra midten av april og utover, så er det ganske bra. Det pleier i hvert fall å være bedre enn det har vært nå disse dagene her, så det kan være at det er litt tidligere nå. Men ja, med sjøørreten så er det ikke alltid så godt å si. Men det er jo det som er litt gøy også. Det er litt sånn at får du først en sjøørret på noen av disse plassene her, så er han ofte meget pen. Og vi kan fort snakke av både 1 og 2 kilo. Så det er ikke sånn at det florerer med småørretter, men hvis det først banker på en, så kan det være fin størrelse på han. Og da er det jo litt gøy å jakte på han også, at det tar litt tid, at ikke han alltid treffer, gjør ingenting. For jeg vet at i løpet av året, så vil han nok, så vil jeg nok få igjen for å fare frem og tilbake på disse plassene. Det var jo veldig dumt at ikke da banket på noe nå når jeg skulle lage film herifra, men jeg tenker, nå har jeg i hvert fall fått fram litt sjøørret fiskemuligheter her i Indre Arna. Utenfor Bergen, for de som har tid og rom til å komme seg ut her og jakte på sølv. Så må jeg vel si at det er viktig å huske på minstemål også. Sjøørret er en fisk jeg uansett alltid hiver ut igjen. Det er viktig for den bestanden der. Eller for den arten der, mener jeg. La de leve videre og få mer av seg. Da trenger de. Så nå er vi egentlig på vei tilbake til bilen. Så skal vi filme pittelitt. Da blir det bare litt fra den siste spotten. Og da er Klubbavika. Da er vi kommet til Klubbavika. Her er fin leopardbunn inne i viket her. Men også bortover her. Så er jo Leiro der borte da. Som jeg så rett bort her i stad, fra Leiro, for eksempel. Ser vel ikke leopardbunnen skikkelig her, men han er her i hvert fall. Så går det an å gå bort på der også, men da anbefaler jeg å... Det er vel... Noen eiere, så eier jeg. Men det er i så fall en fin spot der også da. Jeg pleier av og til å ta noen kast her, og så pleier jeg å stå bort på kajen der også. Eller kaj og kaj, men... Ja, i hvert fall der borte. Med industriområdet. Det er vel mest der som har et opplegg der. Så her også er det mulig å få fin sjøørret. Så er det bare om å gjøre og... Oppføre seg fint, ta med seg boss, spørre om, ja, i hvert fall her borti, for jeg tror kanskje det er litt privat borti der. Da er det ofte fint å bare spørre om, det er greit at den står og tar noe kast. Det finnes vel verre ting å gjøre på andre sin eiendom enn å ta noe kast.
tenker jeg da. Men folk er forskjellige. Så nei, vi tar noen kast her, og så tenker jeg vi har fått vist mange av plassene som jeg bruker til mitt sjøørretfiske her i Arna. Og drit meg i mest da. Så går vi heller ned her. Uten å ødelage seg. Her er egentlig fint borte ved leopardbunnen. Samme denne veien, men pass litt på tau og drit. I dag så skal vi prøve litt lengre her borte til å begynne med. Jeg pleier bare å gå langs steinene her. Egentlig. Jeg kaster utover. Han var på, men ville ikke henge. Men nå tenker jeg at, eller jeg ser egentlig at klokka er blitt såpass mye at vi må gi oss. Det ble ikke mye fangst i denne episoden her, men det er i hvert fall mange gode plasser til sjøørret. For de som har lyst til å prøve, så er det et par alternativ i denne episoden her i hvert fall. Som jeg i hvert fall vil anbefale, selv om det har vært dårlig bet de timene jeg har holdt på med denne filmen her. Men sånt kan en ikke styre, og sånt vet en aldri. Så. Men jeg håper i hvert fall at dere har fått litt ut av den, selv om det ikke ble så mye fisk på denne episoden. Jeg har egentlig ventet litt på da, hva episode kommer til før det ikke er fisk. Og da ble denne her da. Men så er det også sjøørret. Det er vanskelig. Det er krevende ofte å finne dem. Du kan lete på rette plassene, men de må også være der på samme tid som deg. Men, april i skumringen, litt ut på kvelden der. Litt oppvarme vatten etter en lang dag med sol og litt sånn, så da er i hvert fall erfaringen at det er mye bedre. Så da anbefaler jeg å prøve en eller flere av disse plassene her. Så uansett, takk for at dere så på denne fiskeløse episoden. Vi snakkes til neste. Ha det!